Ja, Chandos Restaurant, Jan. Ja, weißt du, Hotel Alexandra, Big Deal Drive, Hotel Alexandra, ligger i Roan. Men den ble ødelagt av rasets vike i 1936. Så da turistveien helt inn til Kjøndalen var ferdig i 1938, så ble restauranten gjenreist med kapasitet for 400 gjester. Og den ble drevet fram til 1957. Sånn at her har vi en bilde fra 1925. Det var noen år før vi går til helvete her, men ja, nå ligger Kjøndalsstova her, og så har jeg noen god grening drevet. Så nå er ikke det mer gjennom disse her restaurantene til helvete. Det var den æren der, så det har gått tapt. Så skulle man gjerne ha sett oppgjennbygd en gang til, det var jo noe kjapt vi ikke har gjort.